My goodness. Og jeg var snappy. Et halvt år etter at jeg var ferdig med operasjon, jeg kastet klærne. Jeg sto frem i lek. Fra halv mann til hel kvinne. Det har vært tøft å stå i det. Det har vært tøft å bo på en liten plass. Et lite gruvesamfunn. Jeg har vært der nede. Jeg var så langt nede i kjelleren at jeg grep kniven. Men så fant jeg ut at nei, det er ikke jeg som egentlig trenger de her arrene. Det skjedde i huset tidlig en morgen, så jeg gikk febrilsk inn på badet og tok neglelakk fra kona. Og så gikk jeg alene ned i stua og tok på neglelakk. Og da eksploderte jo hjernen min i lykke. Alle årene med undertrykte kjønnsuttrykk som kom skyldende inn over hjernen min inn i hodet mitt. Og da kjente jeg jo at dette må jeg ta tak i. Så da gikk jeg til legen min og sa at jeg tror jeg kanskje er trans. Jeg tror jeg trenger hjelp. Kan ikke bare få antidepressiva. Men da var legen min veldig snill med meg og sa at du trenger ikke antidepressiva, du trenger mascara. Jeg hadde veldig mye venninner, veldig lite kompiser. Når de skulle leke med bil i sneskavla eller i sandkassa, og det skulle brommes og sånn, så følte jeg bare sånn her at det her var noe jeg ikke helt forstod. Når jeg kom til ungdomsskolen, så hadde jeg vel allerede definert meg selv da, som homofil, og det var helt greit. Det meste stemte, men ikke alt. Så jeg brukte biblioteket aktivt, og plutselig så kom jeg over en artikkel som forandret livet mitt totalt, fordi at plutselig så falt alle bitene på plass. Og det var historien om Christine Jorgensen, som tok en operasjon i Danmark, lenge før jeg ble født, faktisk. Halleluja, jeg er ikke den eneste i hele verden som føler det akkurat sånn. Jeg husker at når jeg var liten, så hadde jeg jo disse tankene om at jeg hadde jo lyst til å ha på kjole, skjørt, sminke. Og lærte jo tidlig at det ikke var greit. Men så fant jeg jo noen triks da, som gjorde at jeg kunne komme meg unna med det. Og den ene forklaringen da, det var jo det at jeg likte å si at jeg liker å kle meg ut. Inni hodet mitt så tenkte jeg at jeg er jo en jente, men så er jeg også en gutt. Men det må jeg holde hemmelig. I ungdomsårene så hadde jeg jo vondt inni meg. Jeg hadde mye depresjon. Mye selvskading, selvmordstanker, selvmordsforsøk. I 20-årene så begynte jeg å fokusere veldig mye på fag, studier og karriere. Og jeg begynte å jobbe ekstremt mye. Jeg visste at jeg hadde en kvinne inni meg, men jeg orket ikke å begynne å tenke på tanken at jeg måtte adressere det. Jeg visste at jeg burde gå til psykolog, jeg visste at jeg burde ta tak i noe. Men det var ikke tydelig at det var det som forårsaket så mye smerter inni meg. For å lindre smerten så var det trening, karriere, jage fag, skape mestringsfølelse, skape en jobbidentitet som jeg kan ta med meg hjem, som gir meg litt trøst og litt trygghet. Jeg ble jo forelsket i en kvinne, og vi fikk to fantastiske barn. Og jeg fikk hus og alle de tingene der. Jeg ville ha hjelp, jeg ville ikke kureres. Jeg vil ikke ha noe sånn terapi for å tvinges tilbake til det som samfunnet synes er normalt. Flere samtaletimer, reise til Oslo, prøve å overbevise psykologer og psykiatere at ja, dette er det riktige. Det tar tid. Det tar veldig lang tid. Jeg våkner opp etter operasjon, et langt løp med psykologer, hormonbehandlinger, følelser er endelig over. Og jeg kan slappe litt mer av, og så kan jeg fokusere mer på å bare være den personen jeg er. Folk hadde veldig mye spørsmål, og veldig mye direkte spørsmål også. Så jeg fant ut at siden det ikke var noe galt med meg, så tok jeg kontakt med en journalist og bare fortalte historien.
Historien gikk viralt ifra å være på forsida av lokalavisa til at hele Norge begynte å gripe fatt i det her. Jeg slapp vel litt bygdesnakk, for det er jo sånn med små plasser at naboen vet jo som oftest hva du holder på med lenge før du vet det sjøl. Og så tenkte jeg jo det at her sitter jeg med drømmejobben, drømmefamilien, vi har hus nesten rett med stranda. Ting kan egentlig ikke bli bedre på papiret. Og så sitter jeg her og føler meg fullstendig tom og trist innvendig. Jeg begynte å skamme meg veldig mye over at jeg var trans. Da planla jeg å ta mitt eget liv på grunn av det, for jeg tenkte at alle har det bedre uten meg, egentlig. Jeg følte egentlig at det var en byrde for alle andre, og jeg har ikke lyst til å være trans. Jeg har ikke lyst til å være den personen der. Det å si til fastlegen at jeg er trans, det var jo noe av det tyngste jeg har gjort. Og så fikk jeg også kontakt med en behandler nå, som fikk meg til å innse det at transforbannelsen din er jo ikke en forbannelse, det er jo en begavelse. Det går jo fint an å ha et godt liv og leve som trans. Dette klarer vi å komme oss gjennom. Nå ligger jeg på laserklinikken og venter på å starte behandlingen på hårfjerning. Behandlingen her er ekstremt smertefull. Det gjør veldig, veldig vondt. Men det er jo verdt det, da. Det. Jeg hadde en samtale med min leder, hvor jeg sa at jeg var trans. Og da fikk jeg jo egentlig beskjed med en gang om at ja, men kan du ikke bare bruke arbeidsplassen din for en trygg plass å bli trygg i uttrykket ditt på? Og da begynte jeg å ta på meg maskara og litt sånn småting da, på jobb. Og da begynte jeg bare gradvis å bli mer komfortabel med det. Til et punkt der det ikke dreide seg om å være komfortabel lenger, at det ble mer ukomfortabel uten. Noen måneder etter det så kom jeg fram på LinkedIn med en stor post og fortalte hele verden at jeg heter Miriam. Det kostet meg ekteskapet mitt, og vi måtte også flytte. Barna de forholder seg til at jeg får medisiner for å bli kvinne, men at de fortsatt kan kalle meg for pappa. Og jeg vil alltid være pappaen deres, uansett hva som skjer. Til syvende og sist så er det vel det at du finner ut av at det er ikke det det er noe galt med. Det er faktisk alle andre. Du må bare kvitte deg med skyldfølelse og skamfølelse, fordi at det er jo ikke noe positivt. Det er jo ikke noe produktivt med å ha sånne følelser. Kvitt deg med den. Livet ditt blir så mye bedre uten skam, uten skyld. Ja. Nå er det lett å stå opp om morgenen, og det er lett å leve livet og bare lage middag og gjøre alle de vanlige tingene. Jeg klarer å puste med magen, og jeg klarer å være til stede i livet mitt. Motsatten til skam, det er jo stolthet. Og jeg kjenner jo det at jeg er helt ferdig med alt som heter skam.